stemmer. I pulje herrer. Du skal dømme på bord nummer 10. Ny kamp damer elite. Alexander Norheim Hardanger, Espen Uglein Randesund. Morten henter dommerlapp. Rebecca Carlsen, B72, Ida Høyvind, Notodden, Kristin Sandberg, dømmer. Kvartfinaler i eliteklassen, så er det 7 sett som gjelder. 7 sett fra kvartfinaler. Oh! henge opp følgespillet i gutter